Hei, mitt navn er Helge André. Jeg er 41 år, pappa, Austevolling. Og de siste 8 årene har jeg vært så heldig å få lov å være på Stortinget for å jobbe for deg. Jeg gikk inn i politikken som 19-åring og ble ordfører som 23-åring i heimkommunen min, Austevoll, for å forbedre kommunen. De siste 8 årene har jeg kjempet på Stortinget for bedre veier for vestlendinger og for at næringslivet skal kunne skape arbeidsplasser og verdier for oss. 13. september er du sjefen. Stemmer du på meg og Fremskrittspartiet, så vil du få en mann på Stortinget som vil kjempe for at næringslivet får skape arbeidsplasser, at skatter og avgifter i landet skal gå ned, og at det blir mer penger til veibygging på Vestlandet. På den måten så skaper vi en enklere hverdag for folk flest.